Oh, hell no. Oh, hell no. What is that, Aiden Rose and Haaland? Oh, that's Haaland. That's Haaland. Holla. Og så står det til. Har ikke sett deg I det siste, har du gått deg vill? Jeg har vært av Michelotto og tjent 1000 mil. Forresten har jeg også vært og kjøpt meg gassgrill. Om du lurte, har jeg også vært på butikken. Vært og handlet inn I det, for jeg har mye spenn. Selvfølgelig skal jeg dele litt med deg, min venn. For jeg vet du ikke har... Come on, Haaland! Come on, Haaland! Ja, det får han si, det jo hyggelig. Is that Kevin De Bruyne? Jeg skal kjøpe mobil med abonnement. Kevin De Bruyne 2! Skal bruke på dagen og på kveldstid. Gutta, kan dere slutte å prate så mye? Da blir det ikke noe løye. Prat heller om verdenskrise. Men, wallahi! This shit is ass! This shit is ass! This is ass! This is ass! This is ass! Jeg lyng og alle vet det. Jeg han så du kan se på TV. Så til og med bra ut. Ut når jeg spiser. Jeg synes det mye riktigere. Kygo, jo! I can't! Bro, what in the hell is this? Bro! For meg trenger brann mat. Og så snakker jeg til Bahamas på Harry Tru. Men snakker fra til kona så hun ble litt su. Men jeg koste meg. Det var ikke måte på. Skulle gjerne dra tilbake. What language is this, y'all? Jeg har noe å gjøre på kontoret om dagen. Så la oss stikke ut og få oss litt mat I magen. Ja, la oss gjøre det. Jeg blir gjerne med. La meg ta deg med til et fantastisk nylig sted. Jeg husker ikke hva det heter, men det oppå en set. Du tror ikke det langt bare noen kilometer for en gang. Yo! Yeah, I can't. Ain't no, Haaland, what the? Haaland, what in the...